Det er Svein Arvid Larsen som har mulighet til å bli norgesmester nå. Han sitter med femme par, men på andre siden så er det Jonny Hofseth som har konge 10. Floppen, den kommer. Ingen hjelp for konge eller ti. Fortsatt nødt til å få en konge eller ti for å holde seg i livet her, Hofseth. Ja, der er Larsen et steg nærmere. Han må unngå konge eller ti på river. Og der kommer en sekser, og det betyr at vi har en norgesmester. Først treffer han en river, og etter det så får han femmeparet sitt til å stå. Og det har vært en durable duell her. En meget meritert Jonny Hofseth som til slutt må gi tapt her. Heads up. Og det er Svein Arvid som til slutt kan ta denne titlen. Og jeg må bare spørre, hvordan føles dette nå, for å stille et sånn ordentlig klisjeisk NRK-spørsmål? Ja, det er jo litt uvirkelig. Jeg har aldri drømt om det her, vet du. Der får du norgesmestertag på brystet også. Det er bra. Hvordan vil du oppsummere dette finalebordet? Nei, det har jo jeg. Kom jo godt inn til å begynne med, men jeg så det og ventet på god kort. Vært heldige. Så. Men det gikk greit. Jeg var heldige nå på slutten i hvert fall. Hvor stort er det å kunne reise herfra, ikke bare med den første premien, men også med en titel som norgesmester? Ja, det er veldig kjekt. Det er det. Det er klart det er det. Det hjelper på det. Men det er jo ikke noe som du drømmer om når du reiser ned her, for som en gammel mann skal vinne, bli norgesmester. Det er sikkert. Hvor går veien videre herfra? Gir dette også mersmak til å delta i flere norgesmesterskap og spille mer poker? Ja, det er jo ikke dette her som gjør at det kommer igjen neste år, for å si det sånn da. Det er jo andre ting som trekker. Gratulerer. Jo, takk. Gratulerer med dagen, ja. Jo, takk. Og det betyr altså at vi har en norgesmester her i senior. Vi har en norgesmester i ladies. Det skal snart kåres en norgesmester i turbo. Men aller sist så skal vi få en norgesmester i main event. Tilbake til dere, Stig og Kjetil.